Jeg hører ikke med. Velkommen til nok en Postliga-kamp her fra Kongsdalen. Denne gangen får hjemmelaget Fredrikstad besøk fra Trondheim og Byåsen, et Byåsen-lag som tapte for Larvik I cupen semifinalen for noen dager siden. Og ser vi på tabellen så dette her rett og slett topp mot bunn. Byåsen de ligger på andre plass med 12 poeng. Etter 7 spilte kamper, mens hjemmelaget Fredrikstad ligger på en 10. plass, på en kvalikplass, med 2 poeng etter 7 spilte kamper. Vi skal kjapt gå gjennom lagene, og vi starter da med laget fra Trondheim, Byåsen. De har kommet hit med følgende mannskap. Nummer 3, Maren Nyland Årdal. 4, Tonje Nøstevold. 7, Maren Gunnarsen. 9, Theodora Tomas. 10, Silje Katrine Våde. 12, Therese Pedersen. 15, Marie Henriksen. 16, Andrea Austmo Pedersen. 17, Inga Berit Svestad. 19, Raja Tomi. 77, Camilla Herren. Og denne 18. 81 som igjen I Grøta. Som støtteapparat så ser jeg to, men det står oppført med flere her. Men vi kan jo nevne støtteapparatet til Byåsen, så det oppført I samme slengen av dette Skottbold, Svein Kåre Hansen, Gaute Alstad Sunde, Nils Ivald Lerom, Klaus Mogens Gunnar Halmøy, Øyvind Skarsjerne, Ståle Grønset og Torbjørn Balstad. Hjemmelaget. De har følgende mannskap. Nummer 1, Karin Karlsson. 2, Samia Premovic. 3, Malin Larsson. 4, Kristine Roppestad. 6, Katarina Stensvik Olsen. 7, Ina Sofie Dahl. 11, Ida Marie Wernersen. 12, Tove Kronqvist. 13, Linnea Arrhenius. 19, Thea Øby Olsen.
nummer 10, Frida Kristine Kjus Kristiansen. 23, Anita Kappa. 29, Eline Ødegård. 1881, Anette Helene Hansen. Nummer 15, Anne-Helene Adolfsen. Og nummer 14, Sanne Maria Henning. Og støtteapparatet til Jørgen Pellingstad, der fikk vi hovedtrener André Jævlert med seg på benken. Her har han utrener Mats Fransson og lagleder Hanne Kristiansen. Så kan jeg nevne det for dere som ikke finner benken til Byåsen, så de to som satt der, det Klaus Månes og Ståle Grønseth. Dommerparet som skal lede dette oppgjøret, de har dømt i Kongsfinalen før og heter Tommy André Eriksen og Ismet Kvakic. Og det skal sies det at hjemmelaget Fredrikstad møter jo et lag i dag som er som krydrer det norske landslaget med spillere. Tåkene Østfold og Therese Pedersen har jo vært innom Camilla Herrem, som linka til en rumensk klubb. En ganske morsom uke for Camilla Herrem, som sto jo i avisene at hun var i følge den rumenske klubben klar for rumensk eventyr, men har jo gått ut selv og sagt at hun ikke klar for den rumenske klubben. Byåsen da har FBK møtt før, aldri slått laget fra Trondheim, og jeg går ut ifra at de også har fått med seg resultatet fra dagens cupfinale i fotball. For Rosenborg tapte 4-2 over laget fra Rosenesby i Molde. Ser vi på toppskårerne, er vel må vel være gjennom tiden. For FBK så det da Kari Bratseth, strekspilleren til hjemmelaget. Står oppført med 64 mål, hun ikke med. Hun sliter med en skade og hoppet rundt der på trykker. Og Anette Helene Hansen da, som har kanskje vært FBKs beste spiller denne sesongen. Har fått kastet inn hele 48 mål og har jo blitt premiert da med å komme på rundslag ved tidligere anledning. Folksomt, det kan man si det ikke her i Kongsdalen. Ærverdig gammel hall. Som ble vel bygd på, ja, jeg arresterer meg gjerne om jeg er feil, men 70-tallet. Publikum, de strømmer rett og slett ikke til Kongsdalen, om det kan være grunnet motstand, at vi såpass patrioter at de ikke vil. Skjønner vel at dette en tøff oppgave for hjemmelaget, eller så burde de jo tross alt komme for å se Loppestjerne som de ofte ser på TV, og nå får vi heller se dem live og ganske nær håndballflata. Vi i gang, og en Eline Ødegård spiller med nummer 5 på ryggen i dag, ikke 29 som først. Nei, er det FBK som starter med ballen og starter i angrep. Det var Ernesen, Malin Larsson og Anette Helene Hansen til flere enn bakre rollen i form av to BK i midten. Opp og skute, Malin Larsson prøver å finne seg igjennom. Glimrende ut, tør ikke der, Sjensvik Olsen. Og passivt tegn opp fra dommerne. Må det skytes, det gjør det der, det et kjempe scoring. Og hjemmelaget går i ledelsen etter 50 sekunder. Og vi ser Byåsen vil ha tempo i spillet. Malin Larsson, kampens første målscorer. Byåsen vil nok prøve å trekke tempo opp til sin fordel. FBK derimot tror jeg ikke greier å følge med tempo til Byåsen om det maskineri der for olje. Og så kommer skuddet fra bare Tonje Nøstevold, tro. Går i talger og langt over målet, og blokka går. T
1-0 til hjemmelaget nå, så har vel, kan man si, de har fått en pangstart. Leder altså bare 1-0. Mali Larsson. Værnesje. Bak til Værnesje. Og Malin Larsson blir støttet, kommer av seg i åpning, og så kommer vel skuddet, det lopp, det F-lopp, det fra Stensvig Olsen, som setter inn 2-0 for hjemmelaget. Ja, det en kallåpning, ingen tvil om det. Ja, men det ingen bekymring ennå, ser ut som på Byåsen-benken. Det... Marie Henriksen I midten setter opp, kommer skuddet, ja det et kjempeskudd. Kjempeskudd av Raja Tommy. Det ben, vært big game lenge Raja Tommy. Reduserer 3-2. Det Malin, Marie Henriksen som setter opp Raja Tommy på skudd, og keeper går en vei og ballen går annen vei. Han går som regel den I mål. Det gjorde han også I Byåsens tilfelle. Bruter Byåsen-ballen, kan det komme på en kontring? Nei, kjempeball, Tommy Nøstevold vel sikker som banken, og så vi like langt ned etter 3 minutter. Straffer seg gjør det feil mot Norges nest beste lag på øyeblikket, Byåsen. Han kjent han etter Lena Hansen, og så støter han opp. Laget heldig som fortsatt beholder ballen. Han kjent, Malin Larsson på skudd. Ja, riktig blokka, og så skal vel det være hjemmelagets ball. Ja, det blir det. Nå det bort på den ballen der. Inga Beris Vestad. Til Lena Hansen, prøver seg på skudd igjen. Ja, det en bra redning det av Andrea Pedersen. Setter Camilla Herrenfart, Nøstvold, som skyter. Å, det kjempeblokk. Han har en som har vinkonker I stedet. Nå kommer FBK alene, og gjør ikke feil. Thea Ørby Olsen til en ny redelse for hjemmelaget. Den gang til 3-2. Ja, Thea Øby Olsen. Nå Arenius det som blokket det skuddet, så kommer hun igjennom, og så blir det faktisk dødt på skritt. Og da overtar hjemmelaget ballen. Hjemmelaget stil, så tror jeg det viktig at de hele tiden arbeider kollektivt I forsvar. Får fram killerinstinktet og blokker skudd. Slik Linnea Arrhenius gjorde det foranledning. Bortlaget, de må bare trebba skru opp tempo og utnytte feilene som hjemmelaget gjør. Det dømmes 7 meter. Også et gul kort. Direktør til Jenny Grøtan. Inna Vernesjen. Ingen feil. 4-2 til hjemmelaget. Ja, litt sjokkerende, må jeg si. Hva det her vi hadde trodd? Det snur veldig fort I handball. Hjemmelaget leder også over Larvik til pause. Ved et par år siden. Det går fort. Byåsen skårer igjen. Malin Henriksen. Nei, det var det ikke. Det var Raja Tommy igjen det. Hjemmelaget. Værnesjen. Ja da! Effektive nå hjemmelaget. Ute tvitt. Nå setter Herren fart med en gang. Og så vi ikke med. Og så blir det avblåst for feil avkast. Det har blitt den godkjente Camilla Herren. Her fortsatt 5-3-ledelse for hjemmelaget.
Han har vært effektiv. Her Tony igjen. Tony Nøstevold. Ja, og så blir blåset dommeren der for... Han litt aggressiv. Riksen til Nøstevold. Kommer Raja Tommy, og så det et glimrende innspill til Jenny Grøtan. Gjør ingen feil fra sin strikkposisjon, og setter den forbi Karin Karlsson. Så det 5-4 da. Hittil så har ikke rett og slett keeperne fått kjent så mye på ballen ennå. Har skåret på de angrepene som har vært neste. Se om hjemmelaget får trua på dette her nå. Skytter igjen. Ja da! Ja, synes det oppgivende bra angrepsspill fra hjemmelaget. Og da kommer også timeouten fra Klaus Mogensen. Og Ståle Grønseth ikke fornøyd med det de har sett hittil av sine jenter. Det vel forsvarsspillet de misfornøyd med. Det har vært all for stor strekk i forsvaret til Byåsen. Ja, det passive, sier han. Det eneste jeg hører, og det må jo da være forsvarsspillet. Og det Klaus Mogensen som har ordet i den timeouten. Har jo vært til tider pip åpent i forsvarsmuren til Byåsen. Samtidig som hjemmelaget selvfølgelig fornøyde med de første 7 minuttene og 39 sekunder som har blitt spilt her i Kongsdalen. Har vært effektive og prikkskytta de skuddene som har kommet. Og det ikke mye Byåsens keeper Andrea Austmo Pedersen har gjort med de skuddene der. 6-4 da. Det var Helene Hansen som pyntet på sin målpott. Nøstfold, Raja Tommy inn, og så det mye rart inne der, men får kranglet seg fram med to kornepasninger her, både Tommy Nøstfold og Jenny Grøtan, og sistnemte setter den i mål bak Karin Karlsson. Nå det 6-5 da. Vi har spilt en tredje av denne første omgangen. Masse mål har vi fått. Marvin Larsson stopper det litt opp, og så det Arrhenius, og så setter den også. Ja da, her det 7-5 da. Her det Nøstvold. Skal du skyte, Tonje? Gjør det, og inn i drevverket, og så kan FPK kontra, de gjør dem der. Thea Ubi Olsen, skal du sette den da, og limer den valget opp i vinkelen. Nå det da... Nei, det ble det ikke. Det ble avblåst. Var det skritt der, tror du? Ja, det tror jeg det var. Og det var synd det for hjemmelaget. 8-5-ledelse der hadde smakt veldig godt, tror jeg, for jentene fra Blankebyen. Kan Byåsen da redusere til 7-6. Ja, og så de uheldige. Treffer stolpen igjen. Ikke like effektive nå laget fra Barnebyen, og så skal det vel være et frikast, og det det også til hjemmelaget. Marie Henriksen som går litt hardt inn i Annette Helene Hansen der. FPK Berge, en uavhengig supportergruppe til hjemmelaget, har trommeshow her i Kongsdalen. Prøver å få med seg publikum også. Janette Helene Hansen prøver å legge den inn på strikk. Der det stengt. Og så det Henriksen som prøver å nå Camilla Herrem. Herrem får ikke tak i den. Kastet mot ballen Byåsen. Shot 7-5. Ikke gjort noen bytter, noen av lagene. Hjemmelagets del så har vel ikke det vært nødvendig. Det Raja Tommy får det gule kortet.
Ismet Kvakic. To gule kort nå til bortelaget. Det blir en 2 minutter I lufta. Ikke for sitt på forsvarsspillet sitt. Fungerer bedre nå, synes jeg, for bortelaget. I det til Olsen kommer inn. Og god redning av Andrea Pedersen. Kan bortelaget ta en overgang. Og den gjør han med bravur og setter den I mål. Nok en gang strekspiller 1881 igjen I Grøtan. Reduserer da til 7-6. Reduserer til 6-7. Skal være viktig til. Men hjemmelaget fortsatt I føring. Kommer det en variant tro. Ja, det gjør det. Det slegga det til Anette Lene Hansen. Finner åpningen og setter den I mål til en ny tomportelse for hjemmelaget. Fortsetter den fine formen på halvdagen etter Lena Hansen. Og en av bærebjelkene I dette Fredrikstad-laget. Det jo Tommy Henriksen. Ja, drar seg forbi der. Fine finter, men dommeren har blåst. Og Tommy. Ikke forsvar nå. FBK, det skal de ha. Hjemmelaget gode. Altså roter Byåsen bort ballen igjen. Han må berømme forsvaret til hjemmelaget nå. Flinke til å hjelpe hverandre. Det kollektivt de alltid gjør. Største svakheten til hjemmelaget da, at de har jo 30 mange tekniske feil I løpet av en kamp. Greier motstanderen nå utnytte det, så det hjemmelagets verste fiende. Om. Helene Hansen igjen. Ja da, hun damer og herre og har presentert seg I dagens kamp. Presentert seg hele sesongen. Antallt igjen av dette Helene Hansen. Setter nok en ball bak Byåsen-keeper Andrea Pedersen. Det 9-6 ledelse. 3-mål-ledelse nå for Fredrikstad. Så det Camilla Herrem som en lekkert innspill til Jenny Grøtan. Reduserer han til 9-7. Samtidig så får også Linnea Renius gul kort. Eller en advarsel som heter bombardspråket. 9-7 skår I spill nummer 18 igjen Jenny Grøtan. Og det vilt et gul kort I felles av spill nummer 13 Linnea Renius. Masse mål. Veldig glad for. Så det vel utkast. Han har ikke fått godkjent den skåringen, Mari Larsson, om han har gått I mål. Blir tatt der, men det skritt I forkant. Mari Larsson, Helene Hansen og Wernersen. Det har vært mye dere tre. Prøver han etter Lena Hansen igjen, har masse han sett litt, men denne gangen gikk det ikke. Rett I blokka, vil Byåsen sette fart. Nøstemål, og Ysan rett I bleisen på Karin Karlsson, men biter den sammen og setter fort I gang. Revernersen, altså det et innspill av høy klasse, men dessverre så greier ikke Finner Jan Arrhenius å sette den, og så det kontra, og så gjør Jenny Grøtan det ikke det Linnea Arrhenius ikke greide, nemlig å sette ballen I mål, og så blir det en ny redusering denne gangen til 9-8. For bortelaget, så berømmer redninga da til Andrea Pedersen der. Ja, vi har passert halvveis I første gang med dette øyeblikk. Av 8 mål så har Jenny Grøtan skåret 5 på bortelaget. Så det brytekamp. Mellom Are Tonje Nøstvold og Malin Larsson som
løs opp en flyvende mare der. Ja, det hindret der, frikast til hjemmelaget. Kommer passivt tegnet på dommerne, da må hjemmelaget avslutte. Hvem tar den avslutningen? Det Malin Larsson som må bare skyte, og den går via en Byåsen-spiller og til hjørnekast. Fortsatt FBK's ball. Tester dem rett og slett bort den ballen Fredrikstad. Og det holder rett og slett Byåsen på å gjøre av, men heldig å få tilbake ballen. Raja Tommy. Oysan. Står hun inne I feltet. Det Raja Tommy får seg en kjempesmell. Og det rett og slett utrolig at ikke Fredrikstad får en advarsel eller en 2 minutter på den. Den synes jeg klar med strake armer. Det også Ståle Grønseth. Stentrener I Byåsen også gjør dommeren oppmerksom på, samme som jeg sa. Det blir ikke noe ut av det. Litt av kampen har kommet inn på nå. For det blir gjort en feil der. Byåsen kan overta ballen. Hvem det som har gått ut da for Amalie Larsson ser ut som. Som har gått ut. Så ruller den fint opp til Herrem som har en jobb som meget elegant. Og da vi like langt igjen. Ja, fått 18 mål da. Og da bytter også hjemmelaget keeper. Vi kan ha Karin Karlsson med Tove Kronqvist. Kanskje det kan hjelpe. Wernersen prøver seg hjemme. Det glimrende hjemmeprestasjon av Ida Wernersen. Sterkt der. Kommer seg på muren og så setter herrenpartiet. Må vi være med da? Ja. Rett og slett ikke med der FBK. Herren jo lynkja til å ta det anpaste. Da det 10-10. Sover I det de har skåret der hjemmelaget. Nyd av kampen da, hun skal vel sette oss opp på skudd. Noe annet vil være merkelig. Der kommer hun. Og blir ikke gjort noe mer ut av det. Da blir det et frikast. Nyd av kampen. Har jo Wernersen. Prøver en skuddvariant, men vi treffer blokka og han går utover sidelinja. Ja, så velger Javert å ta timeout. Ja, klokka går. Oi. Stoppa klokka litt sent der. I hallen, men 19.08 skal være det som riktig. Men på klokka her I Kongsdalen står det 19.17, og da får vi se om det blir gjort noe med det. I det hjemmelaget. Ja, så gjør de dommerne oppmerksom på at det blir gjort en feil I sekretariatet, og det greit. Det skal være rett på begge lag. Jeg vil tok time out og vil du
faktisk ikke hva han sa til jentene der faktisk, med tanke på at de har jo gjort det så dårlig. Han var gode. Se om det blir gjort noen bytter. Ja, det ser ut som Arrhenius har gått ut for hjemmelaget. Hvem går inn på strek da? Her Malin Larsson som skal inn og spille strek. Det det. Ser sånn ut. Har ikke så veldig mange strenger å spille på. På strekplass med hjemmelaget. Nå har vi Lovseth. Kanskje den beste strekspilleren du har I laget ute med skade. Fra kampen. Og Nøstål har gått ned som ving. Ja vel, og så det litt frem og tilbake. Kampen får tak I ballen. Legg av, og det helt åpent. Der Ida Mernersen som får tak I den. Etter en fin passning. Av kampen og setter inn nok I ledelse for innlaget en gang til 11-10. Ida Marie Wernersen. Tidligere spilt I Våg før hun valgte å pakke sakene sine og komme til Fredrikstad. Og så kommer den ballen inn I midten. Der står Maren Gunnarsen og setter den. Veldig mye strekmål, synes jeg, for bortelaget. Det var den femte bortsmålet I kampen på Bjørsen, spiller med 7, Maren Gunnarsen. Første mål Maren Gunnarsen. Etter kappa. Abela, og så slurver så kan Bjørsen gå til ledelse første gang I kampen, og det gjør de også. 12-11. Med Marie Henriksen. Nå det 12-11-redelse for Byåsen. Byåsen Det spennende å se da, hvordan hjemmelaget takler dette. Fra å lede hele kampen til å nå ligge under. Og så prøver han inn på strek. Få tak I den ballen, og så blir det vel... Ja, så gjør hun det veldig kjapt der. Vi også mener Nøstevold tråkket på streken, og blir da avblåst. Satt jo ikke den I mål heller, så da var jo det like langt. Hansen, Atelene Hansen. Og Anita Kampa. Så kommer skuddet fra Kampa, men den Pedersen med på. Match. Kommer inn på. Inn til strek nok en gang. Og Malin Gunnarsen og Maren Gunnarsen, beklager, og setter sitt andre for dagen fra strekplass. Til 13-11-ledelse for Byåsen. Byåsen legger på til 13-11, skåret spiller med 7, Maren Gunnarsen. Vært artig å ha statistikk på mange av målene til Byåsen som har kommet fra strekposisjon. Jeg tror jeg oppe mot en 65-70%. Kommer skuddet. Ja, så blir utkast kommet inn nå. Sanja Premović på hjemmelaget. Bytta mot Annette Lena Hansen. Kampa da. Wernersen av glimrende ut på ving. Da så skal den bare gjøre sin mål, og det gjør den også. Til redusering 12-13. Katarina Stensvik Olsen siste kvinne på den ballen. Ja da, en artig første gang vi vinner det faktisk. 23 minutter passert. Byåsen I føring. Oi sånn, der var pik oppvendt. RM ser ikke det, og så kommer fra strekposisjon. Og der de rett og slett nådeløse. Bortelaget Byåsen. Maren Gunnarsen
Men Maren Junersen eller denne Jenny Grøtan da, som har stått for det meste som har skjedd ut på her I form av Byåsen-skåringer. Kampa derimot, ikke kommet til så mange skuddmuligheter. Hadde et forsøk I stad. Den redder Pedersen. Kommer skuddforsøk til, men det en kjempeblokk av Årdal. Og herre Marlene, det jo rødt parti, rett og slett. Leken av Camilla Herrem trekker inn det målet. Og meget, meget arrogantvis til 5-12-ledelse for bortlaget Byåsen. Da det viktig for hjemmelaget å få en redusering så det ikke blir, og den kan komme der, og den faktisk. Det et kjempeinnspill fra Anita Kampa til Malin Larsson. For å fullføre setningen så var det viktig at FBK fikk den reduseringen, altså ikke Byåsen kunne sette på gasspedalen og dra ifra. Reduserte da, ned til to mål. Herre prøver en eller annen fiks greie, og så en kjempebark av Tove Kronqvist! Og hvilken scoring, hvilken kontring av hjemmelaget! Tove Kronqvist med en... Ja, det tror jeg faktisk tilbake til amerikansk fotball for å se en slik... For å se en slik fastning. Og samtidig gjør Bjørsten feil også, da kan FBK få muligheten til å utnytte 15 her. Gjør oss feil. Målskåret for øvrig I den fantastiske kontringen, det var Thea Øby Olsen. Det var faktisk landslagsklasse over den skåringen der. Jeg vant til å se Herrem da, med det norske flagget på brystet. Og så gjør oss det feil, og da vet vi at Byåsen fryktelig raske, og Herrem enkelt. Øker da til 16-14, og hjemmelaget har mulighet til å utligne. Ja, 26 minutter passert. Vi har fått 30 mål hittil I denne omgangen og kampen. Kampen da, ja, glimrende. Kommer opp der, henger lenge I lufta og legger den motsatt til en ny redusering til 5-16. Det nok flere som overrasket at det såpass jevnt I denne kampen her. Nøstevold skyter utenfor. Det skal sies at jeg synes ikke rett og slett spillet har... Det har vært preget av at det ene laget bedre enn andre, men det handler om å ha rutine og gjøre minst feil. Der tror jeg hjemmelaget kommer litt kort, gjør nok en feil da, muligheten nok en gang, og så bryter de seg gjennom og setter dem utenfor dem også. Det to lag med masse feil. Bortlaget Byåsen gir rett og slett hjemmelaget Fredrikstad muligheten til å utligne. Med flere anledninger, også denne. Ida Wernersen til Primovic. Ikke marker seg nevneverdig til Primovic. Ida Wernersen da. Primovic. Ja, det blir veldig mye frem og tilbake. Ja, det et vanskelig forsøk fra Primovic. Det blir rett I blokka. Rett I Trønder-blokka. Primovic inn til... Oi, sånn! Og så blir det scoring! Ja! Kombinasjonen. Kampa Larsson. Den fungerer for hjemmelaget. Kampa finner Malin Larsson på strengplass. Og hun har vært god. 16-16. Her I Kongsdalen. Oi, sånn. Kommer bare en rakett fra Maren Årdal.
helt opp I krysset Tove Kronqvist. Fikk så vidt opp armene på den. Kappa. Wernersen setter opp Kappa nok en gang. Og der det åpent. Retning av Andrea Pedersen. Her reaksjonssterk der på skuddet fra Kappa. Rett ut igjen av denne første gangen. Det Tove Kronqvist den. Skal det bli utvikt til 17-17 før Rode Pausen da? Det må jeg si et litt sjokkerende resultat. Først og frem for bortlaget Byåsen som slipper inn hele... Om det så skulle stå seg 16 mål mot Anton Svakere motstand. Kan de ikke være fornøyde med. De har skåret 17 da. Det jo relativt bra. Så alle vet hvor skoen trykker den her. Kjømvits kampa, underarmskøp. Nå går den I mål faktisk med 17-17. Med 15 sekunder igjen av løpgangen. Ja. Det 5 sekunder igjen av første omgang. Skal de gå til pause med ledelse, Byåsen? Ja, det gjør de. Det gjør de. 18-17 står det på måltavla. Ikke før pausesignalet går, så har da Byåsen med seg et mål til inn I garderoben og leder da med 18-17. Da skårer vi spiller med 7, Maren Gundersen. Maren Gundersen satte den I mål for Byåsen, dermed leder måltavla 18-17 I en... Meget interessant og morsom første gang som vi har vært vittne til her I Kongsdalen. Et hjemmelag som rett og slett ikke har respekt for Byåsen I den forstand at de går litt I strupen på dem. Skåret gjelder 17 mål over det nest beste håndballaget på papiret I følge tabellen etter 7 spilte kamper. Og jeg går nok ut ifra at... trenerapparatet for Byåsen Klaus Mogensen og Ståle Grønseth kommer til å ha et alvorsprat med jentene I garderoben om forsvarsspill. De har vært nesten under enhver kritikk må jeg si, mens hjemmelaget de skal få skryt I for at de har bytt opp til dans og fortsatte festen mot store stjerner I Byåsen. Vi kommer tilbake selvfølgelig med andre omgang, og den starter vel om cirka 10 minutter.
Fred Island og Valleklubben sin hovedsamarbeidspartner denne sesongen består av Bergens Sparebank, Fred Island, Hanke Fjordhotell, Eiksenteret Sarpsborg, Stjernestål Gjenvinning AS, Salming og Europris. Noen få sekunder til avkast omgang. Jeg minner om at det fullt mulig å kjøpe lodder i vårt lynlotteri. Det kan bli lenge til neste gang. Neste hjemmekamp spilles søndag 5. januar. Vi kan starte klokken 16, og motstanderen offside. Umiddelbart etter kampen skal vi kåre Hørtanlandets beste spillere, og premien gitt av frisørmester Vidar Jakobsen, sammen med leverandøren Tendens. Og selvfølgelig for de som ønsker å få signert sitt 1881-kort, så det også mulighet for det etter kampstart. Og vi også sinne spiller som har avslått igjen på ringen, Jenny Greta. Det lite tekniske problemet, så vi tilbake igjen her i Kongsdalen. Et minutt passert av andre gang. Fortsatt ingen skåringer så langt. Therese Pedersen har kommet inn i målet for Byåsen. Bustevål redelig til å slete inn der. Og ja, føler seg på en variant der, Maren Årdal, men får ingenting. Ida Wernersen. Oi, sånn. Og så det kjempelopp i mål av Katarina Sentrup-Olsen. Til utligning 18-18. Ja. Og vi får en like artig område da. Ja. Skyter, ja. Lasse meg heldig for satt den bak Tove Kronqvist. Vi har også igjen i Førgen med 18-19, og da står vi med spill nummer 4, Tonje Nøstål. Her Nøstål sender hjemmelaget eller bortlaget i Førgen 19-18. Lena Hansen! Ja da! Kjempeskåring av Annette Lena Hansen. Utligner da til 19-19. Ja, skal dette her bli hjemme hele veien da? Mange sitter vel. Ja, mange av dere som følger med på TV2 nå. Lurer vel på når toget skal ut og gå. Det en dårlig ball på Tove Lindqvist i retning til Blodse. Så det nok en gang brytekamp. Det Josen som får beholde den ballen.
damer og herrer. Østevoll. Oi, så det en kjempevending av Jenny Grøtland der inne, men får ikke avsluttet av på det svære for bortlaget. Østevoll blir redelig og sledig. Det da. Avventende, og så skytes det. Så hun på den, Tove Kronqvist. Da kan utligningen komme. Nei, det går ledelsen I hjemmelaget, men greier ikke det. Sett Therese Pedersen satt I gang, og det en fin hjemmeoverjobbing av Malin Larsson. Laget, som kan få I føringen igjen. Østvold inn. Oi, sant! Treffer hodet der. Da kan FBK kontre. Setter den til Thea Øby Olsen, som gjør ingen feil alene med Therese Pedersen. Så har hjemmelaget da I føringen med 2019. Tror du eller nei? Ja. Det meget, meget spesielt. Her Ja, blir det et blir en 2 minutter her? Ja, gjør det på Malin Larsson. Litt røft behandling der av Henriksen. Undertaksperiode da, for Der bort ballen der mot laget. Ja. Nå det vel bare for hjemmelaget å roe det ned. Blir det spennende å se. Om hjemmelaget greier altså inn til Arrhenius! Så han setter den ned I en tynne mindre på banen. Bomborgense for hjemmelaget Fredrikstad. Ja, vi vittne til en bombe her da. Så må det utløses en bombe I Kongsdalen. Det blir ufattelig morsomt å følge med på videre. Kommer til å bli en kjempeomgang. Det har jo vært en kjempe kamp hittil. Og så det vel 7 meter. Ja, det blir det. Snakker dommerne sammen. Nei, det blir faktisk bare et frikast. Ja, jeg mener jo fast med den ene dommeren når jeg blåste 7 meter. Og snakket dem sammen I et par sekunder, og så ble de enige om at det bare var et frikast. Kommer skuddet fra kant, og så rett der. Kommer Kronqvisten. Det her kan det kan bli meget, meget interessant om FBK hjemmelaget skulle score nå. Ja, det skal bli meget, meget interessant. Fortsatt 30 sekunder igjen av til FBK blir fulltallig, og så det skritt, det må det være. Ja, så det heldige der som får frikastet. Og nå det virkelig trøkk I FBK-berget. Ida Wernersen. Bare holder I ballen nå. Nesten der det skytes det. Der det fortsatt... Fortsatt hjemmelagets ball. I den man fått fullt mannskap vant til den perioden der 1-0. Men det Malin Larsson skyter I mål! Har du sett på maken? Det 3-mål-ledelse nå for hjemmelaget over selveste Byåsen. Ja, holder I taktikktaket sin der Klaus Mogensen. Tror vel ikke det han ser av sine jenter. Et lag som
gjorde det bra ute I Europa. Så jobbas det bra I forsvaret og vinner etterpå den ballen. Og det glad by også som gjør det bra ute I Europa. Mot et FBK-lag. Nærmest de kommer Europa, det vel treningskampen mot svenske lag før sesongen. Ja, dette her kan bli ulidelig spennende. Helene Hansen, Ida Wernersen. Spørsmålet tåler hjemmelaget å lede? Det det store spørsmålet. Hvor lenge går det? Man sitter jo fortsatt bare og venter på da. At Byåsen-maskineriet skal bare spise opplevelse. Mali Larsson I mål! Navnet har du sett! Jeg tror ikke det jeg ser! Jeg tror rett og slett ikke det jeg ser! Frustrerte Byåsen-spillere, så kommer timeout-kortet! Jeg tror rett og slett ikke det jeg ser! Og det tror jeg ikke publikum her I Kongsdal og ikke dere på TV 2 Super gjør heller. Jeg minner om at det lag nummer 2 som møter lag nummer 10. Og lag nummer 10 leder nå med 4 mål, 23-19. Og vi har spilt I snart 9 minutter av denne andre gangen. Ja, FBK selvfølgelig. Proppfulle av selvtillit, mens det handler om nå for fortlaget, som vi ser I bildet, timeout, at de bevarer roen. De jo rutinerte da, disse Byåsen-jentene har jo vært I denne situasjonen utallige ganger. Ja. Det så mye engasjement ned på benken til Fredrikstad og til med fysioterapeut. Så har noe å si nå. Ja, sitter folk her med folda hender på tribunen. Mali Larsson oppe I 5 skåringer. Ja, det ikke mye feil Byåsen skal gjøre til nå, tror jeg. Før dette her kan gå virkelig galt. Så skyter Raja Tomi I mål, og den var viktig for vårt laget. Krymper da ledelsen ned til 3 mål. Ja. Poeng her mot Byåsen, det tror jeg rett og slett ikke stod på budsjettet til hjemmelaget. Når vi ser åndsfordelingen på Norsk Tipping og andre lettingsselskaper. Så kunne nesten bli millionær om du satte penger på hjemmelaget da. Kommer det igjen? Jeg har ikke sett maten! Oi, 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 oi! 4 målsledelse på hjemmelaget! Jeg vet det går fort I håndball! At det kan snus på I 1-2-3! Men, ja... Satt og tullet med det litt før kampstart. Setter ut hus på seier til, ja, så vi får med oss det her før. Setter ut hus på at hjemmelag skal vinne I dag, så får du rett og slett et helt boligbyggelag. Så stor var forskjellen på hvis du har gambling-kvaliteter. Og skårer Byåsen da, der vinner de 3 målene, vi ferdig med 1/3 av denne andre gangen. Og denne kampen. Det 4/6 skal den måte. 3 målstredelse for hjemmelaget, og etter Lene Hansen. Ja, så kommer de feilene da, som hjemmelaget ikke må gjøre. Det skal være 2 håp med poeng. Raja Tomi. I stolpen. Ja, vi skal si oss at det ikke margin med bortlaget Byåsen heller. Hadde et par skudd I første gang som også traff treverket. Her Lene Hansen. Ja, Arrhenius. Rettur! I mål! Damer og herrer, til en ny 4-målsledelse på
for hjemmelaget. Ja. Ja, vi ska öka till 25-21. Skåring. Ja, det... Linnea Renius er heldig. Marginene på hjemmelaget sin side. Det ingen tvil om det. Løstemål. Ja, det der har vi gjort så mange ganger at det som å gi bort en scoring. Men bortlaget, vi trenger de scoringene nå. Er det... Malin Larsson etter Elena Hansen. Elena Hansen I mål! Til ny 4-målsledelse! Og kaster rett og slett Byås bort ballen I det klokka går. Klokka går. Ja, det veldig mange som tittar på klokka nå. Jeg tror det går litt for sakte for en Magnus del her. Og litt for fort for Byåsens del. Herren har vært totalt nøytral I denne andre gangen. Og så får de vel marginene med seg. Ja, det gjør det. Det et soleklart 7 meter kast. Har jo marginene med seg der. Og nære på hjemmelaget fikk tak I den ballen. Skulle du redde den nå, Tove Kronqvist? Så har vi Lindland 3. Ja, da tror jeg... Men altså, hjemmelaget skårer nesten, skal nesten skåre 30 mål på Byåsen. Det hadde jeg aldri trodd. Neste mål. Tatt straffe på landslaget også. Og gjør ingen feil der, gjør ikke det her heller. Til redusering til... 23-26. Ja. Malin Larsson og hjemmelaget. Malin Larsson. Han heter Elena Hansen. Går inn, skyter. Ja, nå godt marginer med... Bortlaget, og så kaster de mot ballen. Therese Pedersen nå prøver å nå Camilla Herren. Den kaster bort ballen, så hjemmelaget får ballen igjen. Ja. Dette her, mine damer og herrer, dette her kommer til å bli ufattelig spennende. Helt inn. Hvis ikke hjemmelaget spiller bare slå av bryteren. Det også en helge for rett og ut. Og så kommer keeper ut, og... Ja, kommer veldig langt ut av Therese Pedersen. Må stoppe den. Og så går Ragnhavn rett I blokka, og så kommer ny skåring, ja. Og da det 26-24. Et uorthodox keeper-stil akkurat der fra Therese Pedersen, må jeg si. Henriksen. Til en nytt håp. Det vi går inn I halvspilt. Andre omgang, og 8 sekunder. 26-24 ledelse for hjemmelaget. Begynt å spise litt på av ledelsen til hjemmelaget, bortlaget Byåsen. Det var jo en stund 4-målsledelse til Fredrikstad. Til Lena som går seg gjennom og skyter. Får ingenting der heller. Nei, det Men det folk å pipe litt på dommeren her. Så bare raser de igjennom, og så det 2 minutter på en av hjemmelagets spillere. Ida Wernersen som går ut I 2 minutter. Og det også dømt 7 meter kast. Det blir en 2 minutters utvisning til Fredrikstad spill nummer 11, Ida Marie Wernersen. Østvold som skal ta den straffa på Tove Kronqvist. Nei, den sikker som banken. Den klistret bort I hjørnet. Ny undertalsperiode for hjemmelaget.
femte mål I kampen så langt. Det hjemmelaget vant den forrige undersalsperioden 1-0. Og det kjempeskritt, men får beholde ballen der hjemmelaget. Klokka tikker og går. Leder med fire mål hjemmelaget. Nå det nede I en. Og etter Lene Hansen går inn og blir bare stoppet. Så går det ett minutt av undertalsperioden. Larsson, det skritt. Da må hjemmelaget hjem, og bortlaget kan sette fart. Har jo rutinen til å vi snakket om, og Herre må komme her, og alene med Trondheim Kronqvist. Ja. Vi trodde på et mirakel for 3-4 minutter siden. Litt mer skeptiske nå, men jeg må si det at hjemmelaget de presterer langt over evne, mens motlaget de presterer langt under evne. I det Thea Øbe Olsen inn til Arrhenius, som mister den, og så får hun frikastet. Ikke fornøyd med det, Ståle Grønseth I Byåsen-leieren. Så må Malin Larsen gjøre ting selv, hvis ikke det skal komme noe alleles. Det kommer ikke. Her flest av fullt mannskap, og alene med keeper, så tror jeg det blir utligning, og det gjør det også. Til 26-26. Ja. Da blir det FBK da, som har litt presse på seg. Føler vel rett og slett at de må score nå for å henge med. Ikke så går båten til Byåsen. Den gærne veien for hjemmelaget. Så blir det veldig mye frem og tilbake og blir låst der av Innesjøen. Så har vi fått inn dagens tilskuertall. 346 betalende tilskuere. Ja, dagens tilskuertall. 346 betalende tilskuere her I Stadion. Og så det en feil av Malin Larsson, og da kan Herren og Byåsen vinne. Men vi alle da gå til ledelse, det må jeg si, men hva I all verden skjedde der da, Ingo Vilsjes da? Jeg tror jeg driver ikke bare glatt ballen I det hjemmelaget. Tar en timeout. Ja, André Avert, du og jenten dine hadde ledelse med fire mål. Men ja, så pådrar Mats Fransson seg et gult kort I det timeouten. Begynte. Birke veldig tente nå. Hjemmelaget. Bortlagets timeout der, ja, Birke tente de også. Selv om de har funnet resepten til å komme tilbake. Og kanskje snu det til deres fordel. Vi ser da. 18 minutter og 43 sekunder spilt av omgangen. 26-26. Det skjedd. Kampa kommet inn nå. Ja, vær forsiktig med Brøyt. Frikast for hjemmelaget. Går de litt tom for ideer nå? Det vel det store spørsmålet. Offensivt. Litt Gato. Hopper de hjem igjen. Tør det passivt. Og så kommer et langskudd. Fra Ida Wernersen. Ja, den går helt ned I det høyre hjørnet for Therese Pedersen.
fikk ikke tak I den, og ny ledelse for hjemmelaget. Og da det 10 minutter igjen av denne kampen med hjemmelaget føring. Virker ikke spesielt fornøyd på venstre kant der, Camilla Herre. Har ikke hatt en god andre gang. Mer tonavgivende I første, synes jeg. Det var på bestegnet står om vi gjør I. Og det sier også dommeren. Der bortlaget spiller, og det må hjemmelaget utnytte. Kampa! Nei, det gått mye lenger, Anita Kampa. Her var det rene Europavei 6, helt inn til Therese Pedersen. Hun velger å skyte fra distanse. Det viste seg å være feil. Også berømmer Therese Pedersen for redninga. En god redning av den tidligere landslagsskipperen. Så bytter vi mannskap. Det kommer Østfold kommer inn. Solo, anført av en av byens eldsjeler, Ulfberg I gang. Også kjemperedning hos Harum med tur. Har Byåsen tur, og får den tilbake. Nok en utligningsmål, denne gangen til 27-27. Han står meget godt I mål, det Tove Kronqvist. Kommet inn, startet ikke kampen. Gjorde Karin Karlsson. Så overlatt hun ansvaret til hennes svenske keeper-kollega. Det Wernersen. Sett like langt til Lene Hansen. Vi ser mer om det, som skal vel blåse oss. Da blir det faktisk en 2 minutter på Raja Toma. Men Raja Toma må ut I 2 minutter. For ulovlig dytt, så du så. Ikke helt enig I den avgjørelsen. Raja Tomi, men blåst blåst. Han var veldig usikker der, dommeren også. Måtte ikke å blåse først, men så bestemte han seg. Nå skal hjemmelaget spille I overtal. Så kommer loppet I mål for hjemmelaget. 28-27 ved Thea Øby Olsen. Ja, 8 minutter igjen og hjemmelaget I føring. Ja. Spiller med 19, Thea Øby Olsen, som gjør sitt 5. mål I kampen. Den fjerde femårsdøren er bortelaget. Her en kvinne mindre på banen. Rett dame, hun kan sitte på en måte. Hun løser det greit og prøver I alle fall. De gjør et forsøk på å score mål I Byåsen. Bestemål. Kommer skuddet, nei. Holder I ballen. Herre, 1 mot 1. Det blir ingenting ut av det. 1 minutter igjen av utgangsspillet for Byåsen. Passivtegnet kommer. Passivtegnet kommer. Østfold får en distanse. Over mål. Da kan hjemmelaget erobre ballen. Og gjøre sine... Avtaler som de har helt sikkert gjort på forhånd. Har god tid til det nå. Lene Hansen, Kampa. Den helt alene og setter den I mål. Det en tomålsgrense for hjemmelaget. Med underkant av 7 minutter å spille. Ja, vi? Skal vi være midt I den bomben? Linnea Arrhenius. 29-27 ledelse for hjemmelaget. Så bortlaget fulltallig. Raja Tomi. Oi, der det E6, og den går I mål. Helt åpen til redusering 29-28. Med 6 minutter igjen på tannet der. Ja, det rutin. Erfaringen som skal spille inn. Eller det lille David som skal greie å slå Goliat de siste 6 minuttene og ta poeng? Det det store spørsmålet.
Vem har kylan? Vem har viljen? Vem har orken til å vinne dette oppgjøret? Det det store spørsmålet. Svaret får vi om 5 minutter og 20 sekunder. Hjemmelaget i føringen. Det skulle være usatt. Bare lurer på det. Eller han skriver den langt, langt over målet. På utlinjen nå. Eller står hjemmelaget mot. Herrem og ingenting. Ja, da får de en ny sjanse til å komme i en ny to-målsledelse. Hvem hadde trodd dette da? Det jo ingen som har trodd dette her. Folk hadde jo regnet at det skulle bli totalt overkjøring med en 15-16 mål. En hjemmelag da som leder med en mål. Under 5 minutter igjen. Det nesten håndballhistorie vi skriver her nå. Kan ball! Tårer I øya her! Nå må vi også score! Løstevål! Fintes strek! Og der det 10 meter, ja! Den soleklar, står innenfor I feltet. Ingenting å diskutere! Klokka stoppes på 25.45. Og da bytter også hjemmelaget keeper inn Karin Karlsson. Vart Karl fått med seg mye på sidelinja. Etter at hun overlod plassen til Tobbe Kronqvist. Mens Nøstevål god. Og bommer! Oi, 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 oi! Så bommer Tonje Nøstevål fra straffemerket. I 4 minutter igjen. Ja, jenter, jeg må bare si det. Nå kunne Byåsen å bli desperate. Nå det litt kanonball-tendenser der ute. Kampa! Og så det Abelbom. Abelbom! Og da må hjemmelaget igjen og spille forsvar. Og så løp kampen på å bryte den, og da det vel en kvinne ledig. Og den går I mål. Til 30-29. Hva skjer nå? Dette her hadde jeg ikke formet meg på. Det 3 minutter, 10 sekunder igjen. Hjemmelaget I føringen med et mål. Tar du timeout? Har timeout-kortet på seg. Det samme har Jævert. Det samme har Tobolen gjennom. Og så blir det veldig frikast. Ja, det gjør det. Begge trenerne, Ekrem Skogensen for bortelaget og André Jævert for hjemmelaget, har begge det grønne timeout-kortet. Så nært kroppen som mulig. Skåre hjemmelaget nå, da tror jeg hjemmeteamet at de får poeng. Men det spennende. Blir det en åpning eller blir det ikke? Oi, oi, avventet kommer. Og så går det og skytes det. Så redder Therese Pedersen den. Med 2,5 minutter igjen å spille. Skal Byåsen få en utligning til 30-30. Eller, ja, så det blir Nøstevål I ballen, og så... Ja, kaster Nøstevål en ball I ansiktet på Tove Kronqvist. Tia stoppas, inn med fysioterapeut. Eller lege, eller hva enn du Og klarer seg langt å fortsette Tove Kronqvist. Og får ballen I ansiktet, det gjør at keeperne blir... Får et killerinstinkt, gjør at du faktisk kan prestere over henne. Håper på hjemmelagets del at Tove Kronqvist får den, får det kicket. Vi registrerer 2 minutter og 10 sekunder igjen. Raja Tomi I mål, ja. Til 30-30. Nå, hva gjør du nå, Jævert? Nå kommer timeout-kortet. Nå kommer timeout-kortet med 1 minutt og 58 sekunder igjen på tavla. Dette her kommer til å bli spennende. Dette drama på aller høyeste nivå. Dette drama til terningkast 6. Hjemmelaget må få klarert tankene. De må rett og slett få senka skuldrene.
gjøre klare avtaler. De avtalene må bli fulgt på bortelagets del. Biosen, som vi ser I bildet, de må også gjøre avtaler. De må spille knallstert I forsvar. Håper på en bom på hjemmelaget, og så må de sette da, kan bli vinnemålet. De har jo rutinen da. De har erfaringen. Og det kan spille inn. Det kan spille inn. Men skulle hjemmelaget score nå, så tror jeg at de får med seg poeng fra denne kampen. Men vi skal spille mye håndball. Det en situasjon som Petterborg ikke vant til å være. Så kommer skuddet I mål! Så kommer skuddet I mål fra Malin Larsson! Og da tror jeg, da setter farten I gang. Skåler Biosen I gang til 30-30. Oi. Og da blir det ikke lagt igjen, da. Og tar tilbake det jeg sa med denne påhengen. Jeg trodde ikke det skulle bli to kjappe mål. Sånn med en gang. Ja, det en og en. Forsynes de mål! I mål! 32-31, kommer igjen, skriker Mads Fransson. Det Patrick Tendenser I Bokklaringsleier. Mens hjemmelaget der det Gjennesrus. 32-31, og dere kan bare reise meg her. For dette her blir bare kan sitte og kommentere. Ja, prøv å få med publikum på Brøya, Tommy. Det en brøyt, men det kjempebrøyt! Det brøyt, og der FBK-spall. Det FBK-spall med 40 sekunder igjen, og leder med en mål. Skal dette gå veien? Vi vittne til en håndballhistorie her I Fredrikstad. En by som dessverre ikke har de håndballtradisjonene som skal være. Fortsatt frikast, det 20 sekunder igjen av dette oppgjøret. Noen må ta avgjørelsen med å slippe å reise seg her I Kongsgatehallen. Skal dette gå veien på våre håndballjenter? Og jenter I vant I mål! Så det 33-31. 33-31. 8 sekunder igjen. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vi skriver håndballhistorie. Vi skriver håndballhistorie her I Fredrikstad. Og så det David har slått Goliat. Vi skriver håndballhistorie I byen Fredrikstad. Vi har opplevd London Cup-gull med Fredrikstad. Vi har opplevd fotballklubben. Vi har opplevd Norges mesterskap med Stjerne. Vi har opplevd Mette Bergman på diskos. Vi har Dennis Nordhøl som skuespiller. Vi har Terje Formo som har kalt en sametall. Men dette her, mine damer og herrer, dette her håndballhistorie på aller høyeste nivå. Jeg hadde aldri opplevd maken. Folk reiser seg på klappen. Vi hele styret I Fredrikstad håndballklubb. Eller valgkonsulenter har de bare raset ut på banen. De klemmer hverandre. Jeg tror de har opplevd maken. Se på trenerne, se på håndballjentene. Dette her Oi, jeg vet ass. Søren hva jeg skal si, altså beklager uttrykket. Men dette her rett og slett moro. Det skal bli spennende. Og følger dette laget videre på Biosens del, så det frustrasjon. Og det full forståelse for dem. Og det nummer 15, Marie Henriksen, som får bestemannsprisen for bortelaget. For hjemmelaget, det må da være hvem kan det være det? Malin Larsson blir den beste hos hjemmelaget. Ja, dette her bombe. Ingen tvil om det. Jeg bare minner om, hadde du satt pengene dine på Biosen I dag, så eller på Fredrikstad, så hadde du fått 25 ganger pengene. Ja, dette moro. Dette idrettsglede. At dette her gikk Fredrikstads vei, det hadde aldri trodd. Desto mer skuffelse for bortelaget Biosen. Som, går med krumma nakke, ikke fornøyd. Mens det idrettsglede og sommerlente fra Fredrikstad. Kanskje hjemmelaget Fredrikstad og byen Fredrikstad har skapt et håndballag
som byen selvfølgelig stolt av fra før, men som kan gjenreise troen og håpe at vi kan ha nok et topplag helt, helt der oppe. Tiden vil vise. Christian Breivik, kommentator for TV2 Sumo her fra Kongsdalen, takker for seg og takker for å ha fått opplevd å kommentere en slik håndballsensasjon som vi har vært vitne til her I Kongsdalen I dag. Med det så sier vi bare rett og slett over og ut fra håndballfesten her I Fredrikstad. Thank you.
Det er stora stolar där uppe, jag tänkte. Jag kommer ihåg. Nu kommer jag kunna skriva kameran då, eller? Thank you.